Skal du lykkes som artist i Norge i dag, så er det veldig viktig at du er på lag med Norges feteste programleder. Ja, kamerat, vi bryter av. Hva skjedde nå? Ja, du beveger deg ut av oppvitt posisjon uten at det står i kjøreplanen, ikke sant? Da har ikke jeg noe programleder i bildet lenger. Da må jeg bryte av det, skjønner du også. Ja, men jeg skulle jo bort til skjermen. Og du skulle bare bort til skjermen, ja? Ja. Ja, jeg skjønner. Nei, men kanskje vi skal ta oss og legge ut dette programmet her på NRK TV, da? Og så bare skrive en tekstplakat hvor vi skriver «Du skjønner han skulle bort til skjermen». Ja. Det hadde gjort seg. Ja. Det hadde gjort seg. Nei, det er greit det. Bare slapp av litt. Slapp av, ja. Det hadde vært litt deilig å slappe av i stedet for å gjøre jobben sin. Var det noe du lærte på programlederskolen, eller Beyer? Nei, det finnes ikke noe programlederskole. Og det finnes ikke noe program... Du gjør ikke det, nei? Nei. Det er så du har ikke noe TV-faglig relevant utdanning i det hele tatt, du. Dessverre. I motsetning til meg som har en flerkameragrad fra Høgskolen på Lillehammer. Nei, ja. Det hadde jo vært en idé om å latt de kompetente styre showet her, men det har jeg sagt i mange år nå. Ja. Det er ingen som hører på. Det er greit, men vi lar den ligge nå, ok? Jeg droppet ikke min drøm om å starte Norges største minigrisfarm for å stå her og bli kjefta på av Martin Beyer-Olsen, for å si det sånn. Bare du vet det. Ja, det er greit. Ja. Jeg respekterer deg og den rollen du gjør i programmet. Halleluja! Hans Majestet Beyer-Olsen, respekterer meg, takk skal de ha! Er det én ting jeg har jobbet for i for 35 år her på NRK-huset, så er det at du skal vise meg respekt, Martin. Det skal du vite. Ok, men da bare du gjør jobben din, og så gjør jeg min, ikke sant? Så er vi ok. Den er fin. Den er litt artig. Bare gjør jobben din. Den er litt fin, Martin. Den er litt artig. Det er faktisk noen som står her med kompetanse som prøver å få dette humorprosjektet ditt opp å stå. Ja, du trenger ikke å bli ufin, da. Det gjør du ikke. Om forladels, mademoiselle. Om forladels. Ikke kom med faglig innspill som kan gjøre dette programmet bedre. Ikke kom med faglig innspill. Ikke prøv å hjelpe Martin Meyer-Olsen, som er helt hjelpesvett. Vi må gå videre. Som jeg sa, skal du bli artist i Norge, så er du nødt til å ha med deg kanskje Norges aller feteste programleder, ja, og han er fra P3. Der skulle du stått, Beyer. Det grønne merket der. Er det det, ja? Der skulle du stått.